Alle studier på universitet- og høyskolenivå må ha en studieplan og emneplaner. Ja, og i dette studiet, som heter da nettpedagogikk og fleksibel opplæring, så har vi to emner. Det ene heter nettpedagogikk og nettundervisning, og det andre emnet heter praktisk produksjon av nettkurs og fleksible undervisningsopplegg. Og emnene til sammen jo det som utgjør studiet, så at dette delene som inngår i en større helhet. Når det gjelder emnene, så forteller de om hva som skal skje i akkurat det emnet eller i faget, om dere vil kalle det det. Forteller om hva som skal læres, hvordan ting skal vurderes, når det skal skje, og annen type informasjon. Men studieplanen den overbyggende paraplyen som forteller om hva du skal ha lært som en helhet når du ferdig med alle de emnene du skal ha i et studium. Eva, du og jeg har jo skrevet mange emneplaner sammen. Kan du fortelle litt om hvordan vi går fram når vi skal skrive en ny emneplan? Ja, for det første så har vi jo en mal. Det jo for å sikre at alle emneplaner og også alle studieplaner på en måte følger en slags samme struktur igjennom. Og det også en god del formalkrav som må inn her, som man må passe på at man har med seg. Det var jo litt som du sa tidligere at det en slags kontrakt, og da det viktig at alle ting på plass, for det vi skriver inn her jo på en måte det vi lover at studenten skal få når vi ferdig. Og derfor så kan vi heller ikke markedsføre dette før disse planene godkjent. Det ville jo være som å tilby noe som ikke var helt ferdig eller som en endret på, og så etter at kunden har kjøpt så går man inn og gjør endringer. På samme måte blir det litt med disse planene, det må godkjennes først. Og i og med at vi har denne malen om hva slags formalkrav som må inn, så må vi for eksempel si nå, nå har vi tenkt å vurdere deg i det her, men kanskje noe av den største jobben som vi har, det å skrive læringsutbytter, ofte kalt lubber, læringsutbyttebeskrivelser. Og disse følger også en bestemt form, nemlig at vi snakker om kunnskaper, altså ofte det teoretiske innholdet man skal jobbe med å forstå. Det handler om ferdigheter, ting du praktisk skal kunne. Og så det en bolk til som heter generelle ferdigheter, som på en måte ikke går helt inn i hverken kunnskap eller ferdigheter. Noen vil kanskje gjenkjenne dette litt som det som vi kaller for KSAO. Knowledge, skills, abilities og eventuelt others. Så det en vanlig måte å dele inn læringsutbytte på. Dette jo spesielt for universiteter og høyskoler, men har andre noe å lære av denne prosessen vi går gjennom når vi skriver studieemneplaner? Ja, i grunnskolen ellers, eller både i grunnskolen og i videregående skole, så kan man jo si det at man har på en måte emneplaner i form av kompetansemål i fag. De til dels delt inn litt på samme måte, men i stedet for at det på en måte høyskolen eller universitetet som på en måte skriver noe om hva skal læres og hvordan skal det vurderes og sånne ting, så det jo myndighetene, altså kunnskapsdepartementet og utdanningsdirektoratet, som inne og utformer disse planene, så der på en måte studieemneplaner allerede gjort ferdig. Når du kommer over i andre sektorer, og man skal lage et nettkurs, så tenker jeg at den erfaringen man kan ta med seg jo at det viktig å kunne si i forkant hva skal du ha lært i dette kurset her, at man har noen læringsmål. Da går det an å tenke litt på den indelingen også. Hva slags kunnskaper skal deltakerne i mitt kurs få med seg? Hvilke ferdigheter skal de opparbeide? Hva det andre ting som inngår i dette her? Nå kan det jo være at man lærer seg å reflektere over noen ting, eller man lærer seg andre tålmodighet, for eksempel. Det kanskje et litt sånn vanskelig mål, men typisk ikke en
ferdighet i seg selv, men kanskje en type annen kompetanse. Så det er vel den erfaringen man bør ta med seg. Gjøre det klart i forkant hva man skal tilby, eller hva deltakeren skal få av læringsutbytte når man er ferdig med et kurs. Når vi skriver disse studie- og emneplanene, kan du fortelle litt om språket i disse læringsutbyttebeskrivene, disse lubbene, for det er litt spesielt. Ja, fordi at her må man tenke seg litt om. Tenk deg bare, hvis du sier noe sånt som at eleven eller studenten eller deltakeren skal forstå. Det er kanskje litt vanskelig å måle, for hva betyr det egentlig å forstå? At du forstår noe betyr kanskje noe annet enn at jeg forstår noe om et tema. Så det er noen sånne ord som vi unngår. Da sier vi kanskje at det kjenner til teorier om eller kunne anvende disse ferdighetene på disse måtene. Mens ord som det å forstå eller det å vite, hvordan vet jeg at du vet? Så her må man liksom tenke, er dette noe som er mulig å måle på noen måte? Fordi det skal jo vurderes. Som eksempel så har vi lagt ved under denne filmen både studieplanene og emneplanene på dette studiet som du går på nå. Forhåpentligvis har du lest det på forhånd, men vår erfaring er at det ikke alltid har skjedd. Så jeg anbefaler å ta en liten titt på både emne- og studieplaner. Nå er det sånn at emneplanene, det vil det være to av, og de utgjør da et studium, og studiumets studieplan er jo da en slags oppsummering av emneplanene i dette studiet. Men gå inn og ta en titt på de punktene som er der. Hva slags opplysninger er det vi er nødt til å gi? Hvordan er det vi har formulert oss? Og hva vil du ta med deg til det kurset eller undervisningsopplegget som du skal lage? Og til slutt så vil vi påpeke at dette her kan være en lang prosess, for når vi har skrevet studieplaner og emneplaner, så leverer vi det videre til administrasjon. Og så er det på en måte en kvalitetssikringsprosess. Og hvis det er ting, elementer i det vi har skrevet som administrasjonen ikke er fornøyd med, så får vi det tilbake til revidering. Og det har vi opplevd kan skje flere ganger, Eva, men med trening så blir det mindre og mindre. Ja da, og det er jo en viktig jobb som skal gjøres, for i og med at høyskole og universiteter selv skriver emne- og studieplaner, og så kan det jo, som vi har nevnt tidligere, også være sånn man får ettersyn på det. Det skal godkjennes, det er ikke lettjente studiepoeng man skal tilby. Så er det jo en sikkerhet også for oss når vi sitter og lager disse planene, at vi faktisk har et kvalitetssikringssystem som ivaretar både formalkrav og faglig kvalitet i det som tilbys.